Dimensjonsanalyse. Dimensjonsanalyse, det er analyse av matematisk ligning, hvor vi sjekker dimensjon, altså benevningen, at den er riktig. La oss ta et lite eksempel, hentet fra en tidligere video, der det her er totalkostnad, som er gitt ved totalkostnad 0 ganger e opphøyd i en eksponensialfunksjon. Og det her er også totalt resultat, som består av en differens mellom to ledd. Så hvis vi ser på venstre siden på den her, så har den dimensjon kroner, norske sådanne, og da må også høyre siden ha det. Så TK0 den har også dimensjon kroner, det så vi herifra. Så denne har også nok. Mens eksponensialfunksjonen, denne her, den er dimensjonsløs, eller dimensjon 1 om du vil. Og da må også eksponenten, alfa ganger p, være dimensjonsløs. La oss se på det. La oss se på dimensjon alfa ganger p. Og alfa, den var jo 1 ganger 1 over nok. Så den alfaen her, den er 1 over nok. P, det er jo pris på brus, og det var også i nok. Så da går den nokken mot den, og vi står igjen med 1. Med andre ord, dimensjonen til produktet alfa ganger P er dimensjonsløst. Så denne her er dimensjonsløs, og da er også hele eksponenten dimensjonsløs. Slik at dimensjonen da på x'en her er den samme som dimensjonen, altså benevningen på x0. Men x her nå, det var bare en etterspørsel, så det er bare et antall, så den er også benevningsløs. Her har vi en tilsvarende ligning, og her er TK, det er jo en kostnad, så det er i kroner. Og dette her er også i kroner, men denne faktoren er dimensjonsløs. Så, la oss se på denne ledet. Av grunner som nevnt før, så er denne her dimensjonsløs, altså dimensjon 1 om du vil. Produktet P gange X0 er også nok, fordi at pris er nok, pris per brus, og så ganger vi med antall brus, og et antall er dimensjonsløs, så da står vi igjen med bare nok. Og dette her er også TK0, som er nok. Og da ser vi at hvis vi skal trekke fra to ledd fra hverandre, så må de leddene være av samme dimensjon. For det er ingenting som heter at vi har 20 kroner minus 15 meter. Det går selvfølgelig ikke an. Slik at hvis vi skal legge til to ledd, legge sammen to ledd, eller trekke fra to ledd, så må hver av de leddene vi legger sammen eller trekker fra, ha samme dimensjon. Ellers så gir det ikke mening.